Da gir vi ordet til dagens taler, Knut Eine Eide, på vegne av NKP Midt-Norge. Vær så god, Knut. Takk. Gratulerer med 1. mai-dagen, kamerater. Arbeiderklassens internasjonale kamp- og festdag. Den feires i dag verden over. Dagen har vært markert helt siden 1889, med den gang den viktigste kampsak, innføringen av 8-timers arbeidsdag. Et krav som ble reist av den første internasjonale kongress i Genève allerede i 1866. Det kravet ble etter en lang kamp mot borgerskapets høyrekrefter og mange arbeidsfolks ofre til slutt vunnet. Mange viktige saker er i ettertid også vunnet ved hjelp av arbeiderklassens politiske partier samt arbeidsfolks aller viktigste kampredskap, fagbevegelsen, fram til i dag. Sørgelig. Nei, nå var jeg takk over. Men 1. mai er også en dag hvor vi alltid hedrer og minner våre falne kamerater rundt i landet. Her på Domkirkegården og ved dette minnesmerket ligger mange frihetskjempere fra 2. verdenskrig. Mennesker som ofret det mest verdifulle, sitt eget liv, i kampen for å bli kvitt de tyske okkupantene og gjøre landet fritt for nazisme, fascisme og utenlandsk styring. Desto mer deprimerende og farlig er det å konstatere dagens utvikling, hvor norske og svenske nynazister igjen marsjerer i landets gater med myndighetenes godkjenning og norsk politibeskyttelse. Sørgelig er det også å bivåne norske myndigheters knefall for storkapitalen og EUs pålegg og lovverk med kontroll og full overnasjonal styring fra Brussel. Dette til tross for et tydelig nei fra den norske befolkningen ved 2 folkeavstemninger, samt hele 80% nei til EU ved de siste gallupundersøkelser. Så fortsetter norske myndigheter stadig å underlegge seg de nye påbudene og lovene fra EU og EØS. Den siste meget alvorlige norske lovendring var den blåbrune regjeringens gavepakke til EU. Også denne med Arbeiderpartiets støtte, og fullstendig å gi bort Norges strøm og styring av våre nasjonale vannrettigheter til EU-organet ACER. Et soleklart brudd på den norske grunnloven, som regjeringen selvsagt bare blåste i. Styringen av Norges Bank og landets oljeformue er for lengst overlatt til Brussels sentrale finansorganer. Pålegg om omfattende privatisering av kommunale og statlige oppgaver som skoler og sykehjem samt Posten og NSB er også i full gang fra dagens regjering, med en sørgelig sterk støtte fra det norske Arbeiderpartiets ledelse. I tillegg er Norge for lengst også blitt et servilt lydrike underlagt stormakten USA via NATO-pakten. Våre militære styrker deltar i USAs mange kriger med massiv norsk flybombing, norske infanterisoldater og mye spesialtrenet personell i fremmede land rundt om på kloden. Land som aldri har truet nasjonen Norge på noe som helst vis. Amerikanske våpenlagre og stasjonære militære baser er etablert både i Nord- og i Midt-Norge. Til høsten avholdes også en av NATOs aller største militære øvelser, Trident Juncture 18, nettopp her i Trøndelag og Midt-Norge. En massiv militær opptrapping med 35 000 soldater, hangarskip, destroyere og bombefly, kun rettet mot vårt naboland Russland. Og det er stor sannsynlighet for at mange av disse krigsfartøyene fører atomvåpen ombord.
Alt dette er en meget farlig utvikling, og er en full avskrivning av norsk nasjonal råderett. En rett som nettopp de falne ved denne minnebøtene kjempet for å gjeninnføre under 2. verdenskrig. Deres fredskamp var og er også vår kamp. Det vil bli arrangert demonstrasjoner mot invasjon av denne amerikanskledede krigsmaskinen. Så møt opp, folkens, og vis at disse dødens sendebud ikke er velkommen i vårt land. Til slutt vil jeg i stor ærbødighet og takknemlighet fra LO i Trondheim og Norges kommunistiske parti i Midt-Norge legge ned denne kransen for våre falne helter og minnes dem alle med ett minutt stillhet. La ikke deres offer for fredens sak være glemt. Takk. Til Knut Eide. Da vil jeg på vegne av Trondheim Arbeiderparti og NKP og LO Trondheim takke dere alle for oppmøtet. Jeg vil minne om at avmarsj demonstrasjonstoget blir klokka 13 fra Katedralskolens gårdsplass. Og i år, på grunn av at man graver opp torget, så vil også folkemøtet bli avholdt klokka 14 da, på Katedralskolens gårdsplass. Så jeg takker dere alle for oppmøtet. Ha en fortsatt fin feiring. Og så avslutter vi, som tradisjonen tro er, med Internasjonalen og Musikkforeningen Nidarholm. Og takk for til dere også, som alltid stiller opp. Internasjonalen.